går litt sånn. Ja, så egentlig skulle jeg komme mye lenger til venstre på. Eller bakover. Vi får se om kommer der nå. Å, det er bra. Så det er du kommer der, ja? Ja. Å, det er for juli. Nå går blitt på det svære her, du. Den da, det går fint for regalia. Se på den. Oh. Nei, det må få lett fort, ja. Ja, det går greit, det. Ja, bra der. Ja. Det er stor opp under. Den går opp under. Og se der, da. Da er det slutt på biljardspillingen. Og nå kommer den her snart. Det er godt du slutter på den da. Ja. Je zit echt op de rotsen. Ja, dan moeten we hier dan ook naar uit. You.